Vår lille by ligger ikke langt fra slottet, men jeg syns min vei har virket så lang. Før så jeg ikke på meg selv som noen kongelig, men nå har jeg bevist at dette er min sang. Så når jeg nå skal stå med alle som jeg bryr meg om, vil jeg stå rak og klar, så kommer tvilen som en flom. Vil gjerne imponere ved å gi dem noe mere. Hvordan finner jeg helt riktig ord til en feiring så stor? Tenk, i dag sitter du her som en prinsesse. Jeg er stolt, vi skal feire deg i kveld. Skjønt du ble født som en alminnelig landsbypike, har du vist du er sterk, du gjorde det helt selv. Så når du nå står foran alle som du bryr deg om, vet jeg at du vil skinne uten tvil så stolt og fram. For stjerner passer på deg, for alltid elsker jeg deg. Du finner hvor ordene bor, på dagen så stor. På dagen så stor. Jeg har en del å lære før jeg blir regent, og jeg ser endelig hva det vil si sånn omtrent. En godhjertet dronning skal folket få, men først må jeg ha en vakker kjole på. Og tenk om rustning var min skoleuniform. Når jeg blir ridder, ja, da tar jeg det med storm. Med lanse og høy skal det bli lek og sprell, når vi feirer sammen på festen i kveld. På festen i kveld. Jeg kan ikke tro dere nå er fullført skolen. Jeg har vugget dere små på min arm. Gå dra av sted, for alle sitter jo og venter. Vi er heldige, vi har en Benjamin-alarm. Og nå er hun her, så bra, hun har vi ventet på. På denne store dag, vi sveifer gaven, den står klar. Ja, det vi ville lage, en kake som behager. For den beste gaven er jo for, på dagen så stor. Dere lager er det beste jeg kan få. Så tusen takk til alle dere kjære små. Prinsesse, husker du rubinene jeg fikk? Ja. Vel, i en tiara vil de passe på en prins. Den er så vakker. Så venner og familie er nå samlet her. Hamme hjem for Roland skal. Det betyr vi snart skal dra av sted. Så glad for at vi nå er her. Og så lenge jeg har dere ved min side. Det er bra, det er jeg sikker på. Nå skal vi feire dere som vi er så glad i. At dere